Vi har vært med Norges eneste CFL-proff, Kåre Vedvik, på trening når han var hjemme i Stavanger. Det kan du se her. Den kombinasjonen av øvelser som du gjør på oppvarming, har du plukket opp det noe spesifikt sted, eller hvordan er det? Om jeg har plukket opp? Ja. Den der, altså rutinen min. Ja. Det var vel når jeg gjorde meg klar på Pro Day og disse private workouts og på etter Marshall. Ja. Så lurte jo coacher som tok kontakt spesifikt hvordan jeg trener, hvordan jeg setter opp treningen min i løpet av uken. Ja. Om jeg har en egen plan, eller om jeg bare går ut og sparker, liksom. Og da tenkte jeg, ja, jeg har jo hatt en slags rutine, men jeg har ikke skrevet det ned. Mm. Og da tenkte jeg, det synes jeg er greit å ha en rutine. I hvert fall når du sparker så mye som jeg gjør, for jeg skulle vise alle tre. Ja. Og da er det viktig å balansere hvor mye skal jeg gjøre punting, og fokusere på punting, som er hovedtingen. Og hvordan skal jeg i tillegg gjøre field goals for å kunne være på det nivået jeg vet, eller hvordan skal jeg bli bedre og i tillegg være på det nivået jeg liksom har vært med field goals. Ja. Så da sa jeg, ok, hvor mye kan jeg gjøre i løpet av en trening? Det er viktig at jeg begrenser antall spark jeg gjør med punting, og gjør de effektive i stedet for bare sparker. Sånn at jeg også har da overskudd til å kunne gjøre field goals på slutten. Mm. Og da pleier jeg alltid å sette opp sånn. Jeg gjør de forskjellige set, så da har jeg liksom varmet opp. De teller ikke helt. Men de teller mot en større antall reps enn jeg skal holde meg til, så med cirka løpet av en dag, så skal jeg ikke sparke mer enn 70-ish, rundt der. Helst under. Mm. Så da varmer jeg opp, og så gir jeg meg selv at jeg jobber med directional punting. Så går jeg begge veier, at jeg går i motvind og medvind. Mm. Og da gir jeg meg selv liksom 6-6, og så andre veien 6-6, så andre veien 6-6, 6-6. Mm. Så blir det jo 6, 12, 24, 48 totalt cirka med pentax. Men er dette noe sånn at du husker rutinen fra gang til gang, eller har du skrevet den i tillegg? Det er bedre, altså det spørs hva type trening du selv fokuserer på. Ja. Mange ganger så filmer jeg, da setter jeg opp mobilen min selv, og da pleier jeg som regel å plukke ut, liksom, ok, da ser jeg at jeg har et set hvor jeg gjør det veldig bra, og et annet set hvor jeg har noen bom som jeg ikke liker. Mm. Og det gjelder å få noen gode vinkler som viser på en måte hva jeg gjorde feil. Ja. Og som punting så vil du helst ha den siden her, liksom, som viser da droptablet ditt. Ja. For da kan jeg se om at det på det sparket, om jeg for eksempel om at jeg slapper den for tidlig, for eksempel her, ja. I det jeg skulle til å sparke den, slipper den for tidlig, så beveger kroppen seg frem uten at ballen beveger seg frem. Ja. Så da kan det være at du får ballen for nett tett inntil deg, og du må sette deg bak ganske langt. Så det er viktig å få god extension på den ballen. Og du holder på den ballen så lenge som mulig, så du får med deg ut dertil. Så hvis du ser på en måte at det, og i tillegg til det, om nesen går ned eller om nesen går opp, og ok, da vet jeg hva jeg må jobbe med videre på neste rep, og hva som gjør at jeg bommer, for eksempel. Mm. Så det er som det er de små tingene der. Du vil egentlig fokusere på så mange detaljer som mulig, ja. Uten å fokusere på de detaljene. Sånn, ja. Det er jo det er en fin balanse der. I de profflagene du har vært i, ja. Er det sånn at de fleste lagene filmer treningen, det går igjen du etterkant? Ja, ja. Mm. Vi har varierer for lag, men vi har jo Skycam, de som filmer hele treningen, og så har vi sånn kameramann på bakken, som ja. Da er for specialist, så at når vi gjør oppvarming og sånne ting, så er det en som står og filmer alle repetisjonene du gjør, og så går vi gjennom etter trening sammen med coachen vår, og så går vi gjennom da treningen som en helhet og ser, ok, dette gjorde du i dag, hva må vi forbedre oss på, hva skal du liksom eliminere til neste trening og sånne ting. Mm. Så det er sånn du får progresjon med det, når det er så, du må være veldig detaljorientert og det er viktig også sånn at du kan slappe av på trening, så at du vet det er liksom minst mulig variabler som du, ja, ja, ja. Som du liksom ikke har, altså minst mulig variabler som kan påvirke det du gjør da. Så du vet du har litt kontroll på de ting du, det som gjør deg god på en måte. Mm. Så det er viktig å holde de tingene gående. Du har vært hjemme i Norge nå og trent her på Hinna, ja. og andre baner også sikkert, Knudamyra. Knudamyra. Ja. Hinna ligger rett ved siden av skoler. Ja. Vi er alene på banen akkurat nå, det er helt utrolig. Nå er det rolig og fint og sol ute, ingen vind, perfekt. men er det ofte sånn, eller får du besøk av masse folk som kommer og skal se på? Ja, når det er friminutt og sånn på barneskolen og ungdomsskolen her, så blir det litt publikum. Ja. Det er jo sikkert veldig interessant å se noen som driver holdt på med amerikansk fotball, det ser man ikke så mye av. Men forholdsvis at folk holder på å spille fotball her borte, ikke sant? Så det er jo bare kjekt når de kommer bort, og det er en sjanse for meg til å introdusere folk til amerikansk fotball. Hvordan er det for deg? En gang så er du inne på den misjoneringsdelen, altså du kan vise noe som de blir interessert i. Ja. Den andre er selvfølgelig, får du trent og gjort treningen sånn som du ønsker? Hvordan er det? Ja, altså de siste gangene nå, så da setter jeg av tid rett og slett til
til å snakke med dem, så, og liksom forklare ting og sånne ting. Altså trening min kan jeg justere selv. Så da kan jeg bare varme opp litt på ny etterpå, eller så inkluderer jeg dem med på treningen. Og det er jo sånn, når du har flere folk med på trening, så er det jo bare kjekt. Så da gir de litt sånne roller og sier, hei, hvis dere har lyst til å ta imot ballen, så kan dere ta imot ballen, eller prøve å ta den imot. Sant? Min utfordring er at de ikke skal klare å ta den imot. Så hvis de klarer å ta den imot, så er det kjempebra for dem. Og så er det jo kjekt også, så kan de få leke litt og prøve noe nytt. Og så hadde jeg også noen som var ute, og så hadde lyst til å prøve å sparke. Så da viste de hvordan de skulle sparke, og mange av de spiller jo fotball. Så det, noen er litt mer naturlig for enn andre, og det er jo kjekt å se, synes jeg. Sånn at folk, det er sånn jeg kunne det med kicking selv. Det så plutselig så har du fem kickere fra området. Ja, ja. Kan du ta æren for det også? Nei, det er ikke det. Altså, om jeg kan hjelpe med litt inspirasjon, så... Så jeg er happy altså, men ja, så er jo mye, de må legge en arbeid selv og bli med trening, men det sier jeg til deg, vi må bare begynne med trening, hvis jeg har lyst til det. Kåre, nå kom det jo en synssyk haug med fans her, altså folk som skulle bruke banen ved skole. Ja, det er jo men, i gymteamet nå. De visste, alle visste hvem du var. Kåre, hva er greia her? Det er den samme gjengen. Jeg var her noen dager siden og sparket, så hadde de friminutt. Så da ble de jo introdusert til amerikansk fotball, og vi fikk hils på alle, og så tok meg tid til å snakke med alle sammen. Så ja. Litt sånn de kunne navnet mitt, så alle introduserte seg selv. Så du både rakk å vise dem litt, og påpeke at de måtte komme seg til læreren så de ikke fikk anmerkning? Ja, ja, absolutt. Det er jo timen da, så ellers så står hun der og må begynne å gøle, så det vil vi ikke ha. Så, nei, men det er jo kjekt det. Så skal vi... Oh my god! Du traff det små! Du tenker tre eller fjerde gangen jeg møtte deg. Oi, den. Oh my... Og det er så høyt da. Skal vi prøve? Oh my god! Han står. Reiser du til noen i dag? Da har jeg sånn! Akkurat som forgang var ute. Ja, nå må du skrive autografer over, Kåre. Springer de og skreter papir og ark og... Det er ikke sånn at disse er statister som du ansatt. Dette er ekte unger som... ikke sånn. Hvor viktig er hangtime på trening? Jo, det er viktig det. Men aller viktigst er turnovers. Ja. At du skal få spiral på ballen. Det er det som dømmer om hvor konsistent du er.
hangtime kan du justere. Så når du sier turnover, så mener du spin på ballen? Spin på ballen, mm. At den går, nesen går opp, og så at den går over. Det er sånn turnover ball. Ja. Så det er det som er målet. Så hangtime kommer etterpå. Sånn, så du må måle først å være så konsistent som mulig med godt drop, spin på ballen. Ja. Så det er det jeg trener på når jeg er her, for det meste. Hangtime kommer litt mer sånn naturlig mens du holder på. Tenker du at hangtime kommer av kvaliteten på teknikken på spin på ballen? Ja, det er både, det er jo hvor god teknikken din. Altså, puntingteknikk, du kan bryte den ned i så mange detaljer. Men det viktigste er å være smooth med å ha korte steg, god extension på ballen, og du holder den lenge nok, og så at du får god oppdrift der. Men hvis du er liksom for ivrig og sånn, så kan det fort være at du gjør sånn, og så går den ingen vei. Mm. Så det er derfor jeg bare fokuserer på turnovers. Når du har kontroll på den, så kan du justere hangtime og sånn. Så det er viktigst med plassering og consistency på den turnover-ballen. Ja. Så det er en konkurranse med meg selv, bare se hvor mange kan jeg spinne ut av disse åtta da. Ja. Så det er som målet mitt nå. Opplever du at det er en forskjell på NFL-ballene og CFL-ballene? Det er det. Dette er griseskinn, ja. Andre er kuskinn. Ja. Så skinn er annerledes, disse er litt mykere, litt rundere. Så disse er litt, man vil tro disse er litt lettere å treffe, eller du kjennes litt bedre på foten. Ja. Så NFL-ballene er lettere? Ikke lettere, men de er litt, du får bedre resultater med tanke på høyde og distanse, men jo mer du... Egentlig så jo mer du trener med denne, jo lettere blir denne. Ja. Så det er litt sånn, hvilken trener du med mest, ja. Ikke sant? Så det var sett til høyre. Så det var da first work set. Ja. Så nå ser du, nå har jeg allerede sparket en god del der borte. Og så sparket jeg litt her i begynnelsen. Og det er da liksom litt lengre oppvarming enn hva jeg hadde ellers gjort. Men så nå er det viktig at jeg holder meg til en til høyre, en til venstre, og så kanskje en siste går til høyre og til venstre. Ja. Og så varierer det litt på resultater, men det er alltid viktig at du avslutter på et godt spark. Ja. Det er det viktigste. Du avslutter på en boom, liksom. Ja. Det var bra. Oi, klarer du det han? Det er ikke bra, vet du. Kåre, nå har du vært og trent. Trent, ja. Det var jo enkelt. Det var ikke få unger som ville være med på det. Nei, det er interessant. Det er kjekt for de, altså. Så jeg prøver å få dem med på treninger og inkludere dem så mye som mulig, så er det jo bare kjekt det. Så ja, det er en slags å vise frem også, liksom, hva er kicking. Det er ikke så mange, det er mange av de som ikke har sittet før. En del av de har ikke noe forhold til det. Mm. Navnet ditt ble veldig fort kjent. Noen av de visste det fra før, noen visste kanskje ikke det fra før, ja. Så kunne det underveis. Uh-huh. Er det nesten sånn at du får kjendisstatus lokalt der i hvert fall, eller hva går det? Ja, jeg vet ikke. Jeg tror det var unger som liker å ha det kjekt med noe nytt, ny idrett og sånt. Så det er jo nå, hvis jeg kommer på banen her, så vet jo folk at jeg driver og sparker fotball, så da ble vi jo litt bekjente. Så det er jo kjekt. Men, ja. Det er også sånn at jeg er jo en av de som er så heldig å ha barn selv. Aha. Og ikke halvparten er nærheten av så god med barn som det du er. Oh, ja. Du tok deg jo masse tid og... Hva er det som gjør at du får den driven til å ikke bare bruke tiden på deg selv, men også... Altså, det er jo egentrening du skulle drive på med, men det endte jo ikke nødvendigvis bare opp med det.
Nei, det jo, hva skal jeg si, idrett for meg har alltid betydd utrolig mye. Det som ga meg glede som barn, og det som gjorde at jeg alltid hadde kjekt, jeg ville alltid spille idrett. Så, og for meg har det alltid vært en lek. Og nå er det jo selvfølgelig, når jeg er voksen, og når man skal leve på idrett, så er det jo litt mer seriøst. Men det er viktig å aldri glemme at det er et synssyste, og det handler jo om å ha det gøy. Og ha det som en lek, så hvis jeg ser, det er masse barn, og de har lyst til å bli med, så synes jeg det er sånn. Jeg prøver å sette meg selv i skoene, og hvordan hadde jeg syntes det hadde vært å bli med? Det hadde vært så utrolig gøy. Så da tar jeg meg heller tid til å trene litt, og jeg får jo trent samtidig, så jeg får vist de litt, og så har jeg jo mer enn nok tid selv til å trene på egen hånd. Så det synes jeg bare skjer. Nå er det sånn at innen vi rekker å legge ut noe som helst på nett, så er du på fly og sannsynligvis tilbake i Kanada. Nå har du vært hjemme i Norge i, ja, siden desember, så 3-ish pluss måneder. Hvordan har det vært? Det har vært mye bra. Det var veldig bra. Så jeg har vært hjemme nå. Jeg har begynt med masteren min. Og det begynte jeg med i januar. Så da har jeg hatt både master, og så har jeg trent sammen med Skjalg og mye egen trening. Det har vært opp og ned med været da, siden jeg kom hjem. Så det har vært litt sånn, har ikke sparket så mye ute som jeg hadde likt. Men det er mange måter å kompensere med det på, med tanke på styrketrening. Og i tillegg så med friidrettstrening så får jeg skikkelig god oppdrift til når jeg går tilbake nå i USA og skal trene videre med kicking. Så det har jeg litt, det var kjempekjekt å være tilbake med familien og kunne bruke tid sammen med bror og søster og mamma og pappa. Og sånn, så det har virkelig vært bra i år, altså. Så nå er jeg oppladet og klar til å gå tilbake over sjøen og kjøre på. Ja, for hva skjer nå når du kommer tilbake til Kanada? Så nå, først så skal jeg 6 uker til USA. Og da skal jeg trene der, sammen med kickinggruppen min og de andre som er punter og kicker rundt i landet. Og så kjører jeg videre opp til Kansas, der jeg møter vertsfamilien min som jeg har vært med siden Kansas i high school. Og så kjører jeg til Canada, og da begynner vi treningsleire nå i mai. Så da møter vi 14. mai, og da er det 3 uker med treningsleire i Saskatoon. Som er ca. 1,5 timer kjøretur fra Regina, hvor jeg spiller. Og da gjør vi klart oppkjøring og forberedelse til kamp som er 13. juni. Det blir jo spennende. Det blir jeg i gira. Det skjer mye med laget hvis vi tenker på signings og sånne ting. Har du et forhold til det? Vet du hvem som er lagkammeraten din? Eller er sånn det forandrer seg hele tiden, vet du. Så år til år så er det et helt nytt lag. Og vi har jo snakket med coachen vår individuelt, og det har vært klart. Det blir klar beskjed gitt fra toppen at de skal prøve å samle et Grey Cup Championship-lag i år. Så det vi alle girer på, vi retter mot, og vi skal prøve å vinne cupen i år. Så det ser jeg frem til, og håper vi har en god gruppe med folk som er på samme bølgelengde om akkurat det. På din posisjon, eventuelt dine, altså det er punter du er i utgangspunktet her. Forventer du at det, eller vet du at det blir en konkurranse om plassen, eller går du inn med en sementert plass, hvordan er det? Ja, altså akkurat det, man får alltid beskjed om at okay, du er nå den eneste signerte punteren, men det er ikke noe man forholder seg til egentlig. Du forholder deg til det som er jobben din, og gjør jobben din så bra som mulig. Det kan alltid bli signert noen nye, og da gjelder det å være klar for konkurranse når det skjer, så skjer det. Det kommer jo før eller senere til å skje også, at det blir konkurranse om jobben, så da må man være klar og du sementerer deg selv gjennom skillsetet ditt, og hvor flink du er til det du gjør. Så det er det jeg fokuserer på. Jeg bryr meg litt om konkurranse. Så. Det blir spennende å se, og vi ønsker deg lykke til i den kommende CFL-sesongen. Tusen takk, hjertelig.